her er det virkelig mye fint inne I hyllene til Sætre Blomst. Og nå det faktisk stemning som bare det her nede på Sætre. Velkommen alle sammen foran skjermene. Det fint at dere med oss. Dette vår første offisielle åpningssending fra TVD Lokal-TV-en her I Hurum. Og vi synes det ordentlig moro å få lov til å være I gang både på Klokkerstadverket og på Sætre. Jeg får jo gratulere dere på Sætre da, med den aller, aller første sendingen som I vår regi. Og det synes vi koselig. Det hyggelig å ha dere, ha alle Sætre-folket med oss. Dere har sikkert hørt litt om sendingene våre og hva vi har sysslet og vi har vært med på litt av hvert. Det skal dere få se en annen gang. Vi skal lave en liten kavalkade til dere, som Hurum gjennom et helt år. Kommer siden. I kveld så skal dere få være med på skikkelig bygdeunderholdning oppe på Hovenga. For dere som ikke vet hvor Hovenga så det samfunnshuset oppe på Klokkerstua. Bygd av bygdefolket selv, satt opp og I dag uten gjeld. Et helt fantastisk løft som gjort der oppe. Vi har gjester I studio. Vi har folk fra hele Hurum. Sætre, Filtvet, Kana og Klokkerstua. Deretter så tar vi turen ut I vingården dere. Ut I Reidar Hvithusen. Og vår lokale Falcon Crest får vi si det der ute. Etter besøk hos Reidar, så legger vi veien om Holmsbu og den vakre kirken der ute. Der var 8 menigheter I gang med et fellesmøte, og gjennom det ble, kan vi kalle det suksess, for vi skulle bare holde på et par uker, men 6 uker ble det, med stappfull kirke og godt oppunder 3000 besøkende. Slå den av dere! Det bra det I disse tider. Men først og fremst så skal vi møte litt på folket her nede på Sætre. Og ha oss unnskyld at vi får skive litt på denne sendetiden vår I kveld. Det må vi få lov til. Det jul bare en gang I året, vet dere. Og da benytter vi også sjansen. Nå skal vi se om vi finner noen av dere I hyllene rundt her. For her det masse med folk på en kveld som I dag. For det surt og kaldt ute. Derfor må vi være inne. Nå har jeg klart å kapre en kunde jeg, som har vært inne og hentet blomster. Hva navnet ditt? Margar Samuelsen. Du bor her på Verken, ja. Ja, akkurat. Synd at dere ikke koblet til anlegget, da, så dere får sett dette her. Ja, sant det. Ja. Blomster hører jeg jula til? Det hører jeg jula til, ja. Hva slags blomst har du? Dette en azale. Azalea? Ja, og det gave til min tatt det. Akkurat. Ja. Så uten å røve for mye? Ja. Ja. Ja, men det koselig. Du synes at blomster, det er jul, da? Ja, det virkelig gave som liksom lett å gripe til. Og, akkurat. Og du kan si at det gi litt og vise opp. Ja, et minne som bare litt. Det litt, ja. Ja. Da får du ha fortsatt god jul, da. Jo, altså, takk for at du stoppet opp litt. Ja, og god jul på Klokkerstua også. Takk skal du ha. Ja. Jo, ha det igjen, da. Og mor har streit og stelt den. Og far har stå og lo Og gjetter gutta der omkring Dom kute, fell og frå Vi seter blomst og blomster med alle varianter rundt oss Britt Fagerli, det travlt om dagen? Ja, nå det høysesong, det helt sikkert Det litt moro Ja, visst det moro Det bare å få det til å gå da, gli Ja, selv om jeg kanskje litt sliten I ryggen når den kommer ja, hjem Ja, men det får nå gå Ja Så sover jeg nå også Ja så flott oppsats som dere står I og laver dette her, eller? Ja, dette her står om å lage bakfører to jenter som står og lager. Og så flott, da. Det veldig populære ting nå. Ja. Det går I masser av sånne grupper. Du, hva består den av sånn helt kort? Ja, den her det jo en julestjerne I, og en svibel, det hører jo med til jula, som lukter godt. Og den spretter ut. Den springer ut av lysene lang og flott. Akkurat. Og så en grønn plante. Akkurat. Og litt mos og litt sånn som hører til. Ja? Ja. Ordentlig fin. Men... Hva er det mest populære planten nå I jula? Du, det azalean og julestjerne. Ja. Det må vi vise. Dette azalean. Dette en nydelig azalean, ja. Flott. Ja.
et godt råd. Ja, et godt råd Azalea når du får en Azalea hjem, så skal, hvis det veldig kaldt ute, så la den stå litt grann I papiret før du pakker den ut. Ja vel. Og da skal den være godt vannet fra blomsterbutikken. Ja. Og skal vannes veldig mye, duppes godt I vann annen hver dag, så den ordentlig bobler opp, og så står lyst. Så blir den jo helt skjønn den her. Det dere. Det dere gjør av det da, som Britt sier. Og så fortsetter vi. Så det jo julestjerna da. Den, det den her det? Ja. Ja. Der har du julestjerne med flere på. Den ja. Vel I grunn de mest populære. Ja, akkurat. Farverik og fin der han ja. Står. Kan stå midt på stuebordet. Også midt på stuebordet, ja. Den lyser jo skikkelig opp. Flott, ja. Og så finnes den jo I rosa og hvite som kommer helt opp under den røde. Akkurat. Det gjør den. Ja, de selger også mye. Ja, det gjør ja. Vi. Mm. Men den her var flott. Ja, den en sånn stribel sammenplantning. Ja. Det jo helt nydelig når du får blanda den med litt ripelys ja. Og røde. Oi. Ja. Det blir jul, ja. Flott. Men dette en gamle gode... Ja, den har fått konkurranse av julestjerna og Azalea I grunn. Ja, ja, akkurat. Den jo veldig koselig den julestjerna da. Hvor lenge kan en sånn julestjerne holde seg? Den kan holde seg, jeg holder på sagt, nesten årevis, ja, hvis den trives der han står. Ja. Ikke så veldig glad I varmen. Nei. Akkurat. Så mener du at du bør sette han litt kjølig? Litt kjølig, det trives den mye bedre med. Akkurat. Ja, det gjør den. Ja. Nå ser jeg dem, en av jentene dine plukker med seg litt blomster her. Hva det hun skal for noe nå? Nå skal vi lage en sånn gruppe, tenker jeg. Vi har masse bestigninger, så... Ja vel? Ja. Så flott, da. Ja. Her har du nok å ta, synes jeg. Ja, det nok å ta. Ja. Og dette synes du... Jeg huker jo her. Dette vet du ikke om. Du, det ikke vanskelig å sette sammen disse blomstene? Hva navnet ditt? Mette for noe mer. Mathisen. Fra... Sete. Ja vel. Det noen du har lyst til å sende hilse til, så kan du gjøre det nå, vet du. Gjør det nå. Nei, jeg vet ikke. Jeg hjem til mor og far da. Hjem til mor og far, ja, så ser du inn der og så... Nei, det vil jeg ikke. Ok, da sier vi takk til deg, Britt, jo, for at du stilte opp her, og så skal vi se om vi huker noen som kommer inn og skal... Ja, der har vi flere folk som kommer inn. God jul, da. Takk for det. Midt I julestria. Du, blomster, det jul. Ja, absolutt. Og masse røde blomster. Det gjør veldig mye jul. Akkurat. Hva navnet ditt? Brita Tingberg. Og du bor på Skattevet? Det jeg bor på Skattevet. Akkurat. Skal du handle med litt blomster hjem da? Ikke hjem, men jeg skal ha med en, som en gave. Det en populær gave, synes du? Veldig. Ja. Det alltid moro å få blomster. Flott. Riktig god jul da. Ja, ligge med det. Fint. Ole Meus, midt I juletraveligheten. Det det julegodt, Meus? Ja, det litt julegodt ut I poseieren. Stopp. Jeg ser minusgradene, de har krypet nedover, og det egentlig godt å komme inn I varmen. Gratulerer med lokal-tv på Setre. Du jo formann I kabel-tv-en. Tusen takk. Jo. Du begynner å bli moro og flott. Men jeg vet at lokal-tv en ting, men det andre planer også på kabel-tv-en her nede med oss. Fortell igjen. Vi regner jo med at når dette programmet går på lufta, så har vi også to satellittkanaler inne på tv-en, pluss denne lokal-tv-kanalen da, som vi kjører med informasjon og program. Så, og enda det vel mulig at Setrebeboerne kan vente seg en liten overraskelse til på nyåret, men det skal vi ta opp litt siden det skal komme som en nyårsoverraskelse. Det godbiter på lager dere Setrefolk, selv om vi på Klokkerstua, som også med på denne sendingen, sitter og koser seg med 7 kanaler I dag med oss. Så velkommen etter, får vi si nå. Nå skal vi være... Litt store på det, vet du? Ja, vi har jo, når denne sendingen går, 6 kanaler, og som sagt, en liten overraskelse på nyåret, muligens. Det spennende. Kan gå denne. Det som jeg nå har hørt at Setrehallen, det har
Der har dere jobbet nå i helg de siste helgene. Ja, nu har vi hatt dugnad. Det Sætrehallen har fått en ny profil. Der kommer opp to antenner på taket som for å ta ned to satellittprogram. Akkurat. Og vi forventer da at våre lokalsendinger også skal gå ifra Sætrehallen heretter i og med at vi setter et forsterkeranlegg der. Det setter vi pris på for å traske opp i den bua på Storsand. Det var slitsomt. Og kaldt. Og kaldt, ja. Det var utrivelig for å si det. Ja, for å si det mildt. Men fortsatt vil dere ta Sverige der oppe. Fortsatt har vi Norge og Sverige fra Storsand. Og, men på lang sikt så vil vi da se om det mulig å flytte til setet. Det finnes kanskje muligheter da, for å kanskje få en liten håndballkamp nå da også med oss på lokal-TV-en. Absolutt. Ja. Der kommer til å bli lagt opp videokabel opp til kameraplattformen i hallen. Og det bare å sette opp kamera og plugge inn, så kan det gå på direkten på lokalnettet. Dere, det åpner seg uante muligheter oppe på Sætrehallen. Så vi gleder oss, og vi får bare si fortsatt god jul og lykke til på Sætre da. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Bjørndal, det juletravelt om dagen? Det har ikke vært så aller verst hittil, men det store kjøret blir vel torsdagen, fredagen og lørdagen, tenker jeg. For å røbe litt av dette opptaket, så står vi nå tirsdagen før julaften, altså noen dager før nå, sånn at dette her blir sendt i romhjula, så folk får litt fornemmelse om hvordan vi står og laver dette her. Det blir vel travelt fra i kveld og utover, tenker jeg. Fra i kveld og utover, så det har begynt å røyne på alle reder, litt rann. Akkurat. Merker jo allerede i kveld at det er mer folk. Altså. Ja, ja. Fra kjøttdisken, er det mye godt? Det er veldig mye bra kjøttvarer derfor. Har Rørvik-utdannet vært flinke i år? De har vært veldig flinke. Ja vel. Jeg regner med at jeg har Rørvik-utdannet med meg på skjermen når de sitter og følger med. Vi vet at det er gode kjøttvarer, og dette her er juleribba og skinkesteika som er mest populære i år. Ja, det er vel det som er mest populært, tenker jeg. Ja vel. Ja. Så har vi mye andre gode varer også, men det tar veldig lang tid hvis vi skal ramse opp alle dem. Vi gjør ikke det, men god jul da! Takk i like måte, så vi ønsker alle seere og kunder det som er riktig god jul. Flott, det er herved gjort. Takk. Takk skal du ha. Jo. Nå har vi vaskegolv, og vi har børi ved. Og vi har sett opp fuggelvær, og vi har pyntetre. Nå sett vi øst og kvile, og pusse på ei stund. Imens je hugge våga, så bror din får en blund. Dra krakken bort og glaset, så sett vi øst og ser. Og prøve finne leia der julestjerna den blankeste sa alle, du så klar og stor. Du ser av over taket der av jordmor Mattia bor. Og nå skal jeg fortelle, og du skal høre på. Den første gang hun skinte, så laga hun ei bru. Himla seg og himmelen, og ei krybbe på ei kul. I krybba lå en liten gutt, så frisk og rein og god. Og mor har streif og stelten, og far han sto og lo. Og gjeter gutta der omkring, de kupet fell og frå. Og bar med seg små lammunger som gutten skulle få. Og til og med tre vise menn, de rei i flere dag. Og ingen visste vær. Ingen sa de gikk bort seg, og alle tre.
dere. Og velkommen til oss her på Klokkarstua i Hurum og til programmet Bygda vi glad i. Med oss i kveld, vårt husorkester, for dagen kalt Bogen Kvintetten. Dere har jo egentlig utspring ifra Holmsbu Trekkspillklubb. Jeg vet dere har vært ute på bygda og lånt litt og sånn. Morat har vært flink, han har satt sammen et brukbart orkester, og det låter virkelig fint, det skal jeg love dere. Det var Gamle Svarten som var åpningsmelodien vår, og den vel kjent for dere aller fleste, i hvert fall dere i den eldre årgangen, skulle jeg tro. Men la meg få lov til å presentere husorkestret vårt. På trekspill, helt bortest i bildekanten, Morat Lippert. Så har vi Jørgen Ove Myhre, og her ved min side, Kjell Ivar Grav. På gitar, Runa Larsen. Skulle egentlig være ute og fiske du nå, Runa? Men, jeg er glad for at du ikke gjorde det. Og Reidar Bømer på bass. Fint det. De skal vi høre mer fra utover i programmet. Vi som har satt dette her i scene, vi kaller oss TVD, har fått lokal-TV-konsesjon her i Hurum og i Drammen. Men i dag, i Hurum og bygda vi glad i. Vi har gjester med oss, og la meg ikke prate alt for mye, men gå løs på vårt første, skal vi kalle det, offer. Ja, vi har en kar her, nummer 6. Og la oss nå ta en liten gjettelek og prøve å finne ut hvem nummer 6 er. For blått og hvitt, det kjenner vel kanskje noen av enhver, hvilket lag som fører de fargene. Men la oss nå få alderen på denne karen. Alder? 37 år. Gift? Ja. Barn? 3 stykker. Yrke? Agent. Oi. Det høres spennende ut, dere. La oss fortsette. Bosted? Klokkarstua. Ja vel, vi nærmer oss. Hobby? Foreningsliv. Ja. Foreningsliv, ja. Hvor ligger ditt hjerte nærmest foreningsmessig, agent 006? Ja. Ja, det ligger vel nærmest privat, hvis du tenker det, så ligger det vel nærmest ski, men i ly av foreningslivet så må jeg tenke litt på andre idretter også. Akkurat. Så den personen vi har foran oss, dere, har dere ikke sett noe særlig på banen i det siste, i hvert fall ikke med fotballen, men derimot når kuldegradene kryper ned mot den 16-17 grader som man gjør nå i kveld, da koser denne kanskje. Hjertelig velkommen, Jan Hansen Øster. Takk. Velkommen til oss, Jan. Jo, takk. Det er ikke det daglige antrekket, nei? Nei, det er det ikke. Nei. Men allikevel, det er en del av dette foreningsarbeidet som du driver med, som også går under fotballen. Ja, kanskje ikke som aktiv, men mer på det administrative planet. Akkurat, si sånn. Akkurat. Jan, du sitter nå som formann. Du går inn i ditt tredje år? Tredje året, ja. Ja. Etter årsmøte som var forrige mandag. Så... Akkurat. Nyvalgt igjen, altså på gjenvalg. Ja. Om det er klokka 7 om morgenen, klokka 10 om kvelden, midt på dagen, jeg ser enda av bilen din her oppe støtt og stadig. Det er ikke noe sånn par timer i måneden å drive idrettslag sånn ledermessig, skjønner jeg? Nei, det er ikke det. Det er... Jeg vet litt av hva du gjør etter selv også, men ja. Det er artig dette her. Det blir som en sånn liten bedrift dette her. Jan, papirarbeidet, det er kanskje en ting, men jeg vet at det praktiske arbeidet er også en del av din hverdag. Det er ikke bare papir som opptar deg når det gjelder administrativt. Nei, vi hiver oss ut i jobben nå da. Ja. Så ikke akkurat for å fly de andre dugnadsfolka i næringen, men vi synes det er moro å være med litt på jobben også. For det er et praktfullt anlegg, dere, som vi har her. Og vi har vært oppe i lufta. Og sett på dette anlegget på sommertid, hvor vakkert det kan være. Og det er virkelig pent rundt her ute. Jan, dette anlegget, når du får gjester på fotballkamp for eksempel her, ja. Det har hent at spillet nesten har stoppet opp. Ja, og ser Drammensfjorden utover her og mot Drammen, da, så, og verk og
innover der, det virkelig flott. Det et flott anlegg, dere, som vi ser på skjermen nå, og det virkelig å ta hatten av for. Det ikke mye hjelp på dette anlegget, heller etter de ryktene jeg har hørt. Dere har vært flinke til å betale både samfunnshus og idrettsanlegg. Ja, per i dag så vi vel så å si hjelpfri. Vi har vel et lite byggelån på noe, men det minimalt. Flott. Flott, dere. Ja, de kan få det til på her på Vårdakkerstua, det helt sikkert. Men det klart, andre steder i bygda har jo også klart å gjøre ting på forskjellige hold. Men nå vi jo på Klokkerstua, det det vi skal dreie seg om nå, og det favner egentlig stort område, dette idrettslaget, ja? Ja, det favner jo verk Klokkerstua da, og med ca. 400 medlemmer da, som naturlig sokner til her. Akkurat. For 2 år siden så hadde vi en liten prat igjen. Som nyvalgt formann var det da. Ja. Da satt vi nede i kjelleren, og vi skal prøve å kjøre det båndet. Så får vi høre hva du sa den gangen. Jaha. Som formann nå, det tar en del tid å sitte som formann i en sånn forening som egentlig har såpass mye aktiviteter som det oppe her. Ja, nå jeg vel kanskje litt for tidlig. Jeg har jo sittet drøyt en måned som formann, så det vel kanskje litt tidlig å si hvor mye tid det vil gå, men jeg synes det vel det innsatsen verdt, og den ånden som jeg tror og vet på Klokkerstua, både når det gjelder dugnad og interessen for det vi sitter i her og anlegger rundt oss her, det tror jeg med på, og det vel en glede da, å kunne være med å føre det videre, den aktiviteten som her. Nå har vi fått nytt samfunnshus her oppe, med garderobeanlegg, trimrom i kjelleren, ny bane, gressbane ute, friidrettsarena rundt, asfaltbane med håndball, mulighet for å spille håndball, trimløype på sommeren, lysløype på vinteren. Hva blir neste? Ja, det er mange, mange tanker og mange ønsker, og i hele tatt mange, hva skal vi si, ja, folk har tent litt på forskjellige ideer her oppe, det vet jeg. Jeg vet ikke om jeg her og nå skal gå ut og si det, for det vil nok antagelig bli en ganske stor diskusjon etterpå. Ja, ja, det var vise ord den gangen det, men hva var tankene? Tankene som ble slengt frem den gangen, det var noe som var i tida da som det nå, ja. Og det jo hall. Og vi ser jo ut ifra hallen på Setre, eller Setrehallen som nå i gang, at den vel langt inn på 100% belegg allerede til 3/4 år. Ja. Så hvorvidt det blir hall her, det jo økonomien som sier noe om. Men Jan, Hurmealliansen, den er jo med på å bringe broer over i bygdene. De har ikke et felles idrettslag Hurum, men for å kalle det, men dere samarbeider. Fortell litt om Hurum-alliansen, hva som skjer der. Ja, det jo en sammenslutning av skilagene på, eller skigruppene da, i de ulike klubbene på Hurum, som har dannet da Hurum-alliansen. Man løper og trener, hadde jeg nær sagt, for hver sin klubb, men har felles treningsopplegg enkelte ganger da. Og så fungerer det meget bra sammen. Flott. Lykke til videre i Huringen. Mange takk. Takk skal du ha. Mange takk. Jan, nå skal vi høre Dalavalsen, så vi lar Bogen-kvintetten slippe til igjen. Vær så god.
dere, Bogenkvintetten. Det er ikke så mange som applauderer enda, men Jan og jeg, vi skal klare det. Vår neste gjest, dere, det er en skrivende kar. Vi får kalle den det. Hjertelig velkommen, Tor Obrestad. Velkommen til oss, Tor. Takk. Vi skal sette på deg en mygg. Takk, takk. Slik at vi kan få litt lyd på det. Skal vi se. Der har vi lyd på en Tor. Jærbu er Tor Obrestad. Ja, det er vel det til å begynne med, men nå er jeg i Huring. Nå er du i Huring, ja, akkurat. Og du må jo være enig at bygda vi er glad i, det spiller opp om så mangt. Det er ikke bare idrett som Jan var inne på, men også det litterære. Natur, folk. Akkurat. Okay. Tor, jeg fortalte at du var jærbu. Fire barn, og du har utgitt en rekke bøker gjennom din karriere. 26. Oi. Du har med deg Misteltein, som du ga ut i fjor. Ja. Det har blitt mange hurumdikter, da. Det er en del hurumdikt, ja. Og det er en del personer, blant andre er en som heter Skrøder, som jobber skift på en stor cellulosebedrift. Jaha, jaha. Han har jeg skrevet dikt, da. Det var harde bud, for før du begynner med det, Tor, så det er ikke noe 9-4 jobb å sitte og skrive dikt. Det er ikke noe du kan bare sette deg til etter klokka, er det det? Nei, dikt er liksom kremen, ja, av jobbinga. Ja. En jobber jo hele tiden. Ja. Ja. Men dikt er noe en gjør i spesielle situasjoner, og ja, det krever alt det du kan, alt det du føler, og så litt sånn inspirasjon. Fysisk kondisjon, Tor, hvordan er det med det? Trenger du det for å skrive dikt? Ja, jeg synes at uansett hva vi gjør, så er det en fordel å ha den fysiske formen i orden. Jeg kan fortelle dere en ting, jeg, dere, at Tor, han er å se langs riksveien, både titt og ofte. Ikke nå som man har en liten skade, men ellers, så svetten siler. Jeg har møtt deg flere ganger i alder av 50 år. Det er tøft, det. Du mener at det fortsatt er forsvarlig, Tor? Ja, det var det jeg driver på til. Så noen regelmessig, så gjør ikke det noe. For dere som ikke kjenner Tor Obrestad så godt, kan jeg fortelle at han har hatt sitt verv i Vestformad i den norske forfatterforening. Og det var heller ingen 9-4 jobb, Tor? Nei, det kan du si, ja. Det er forfatternes egen fagforening, som han velger å kalle det. Og Tor var også med og tok initiativet til en forening som har jubileet akkurat i disse dager, i hvert fall dette året, og det er Norsk Forfattersenter, som er 20 år, og som er rett og slett forfatternes egen arbeidsformidling. Men Tor, nå er jeg, har jeg pratet nok, nå vil jeg høre et dikt. Du er et dikt, ja. Gjerne om han, ja, har snakket om. Ja, nettopp. Jeg skal ta den dagen han er ferdig med sprengskiftet. Skrøder i høstsol, den første dagen i friveka. Fem netter gikk du før du avsluttet med et sprengskift. Jeg hørte bilen komme klokka 06. Det drar seg mot høgsdag. Du har gått ut i sola. Søvnen rokker ikke lenger. Skulle ha gjort noe, men det suser datatikking, skjermkurver, turbiner, gass, blodet frakter utmatting, slagg etter nøyaktige observasjoner, handgrep og kalkskuffel. Kroppen er som høstlauget du går i. Nå har profitten fulgt rettene sine og slept taket for så lenge. Nå har du en halv veke vinter og en halv veke vår. Snart merker du kan hende kroppen din på vegen. Han fyller seg med sol og klar luft. Ja. Godt å komme hjem og ut fra jobben. Men Tor,
du har selv drivet med skiftarbeid, eller i hvert fall du har jobbet på renseri, vaskeri i Oslo, ved siden av å være nestformann i forfatterforeningen. Fortell meg den dagen du sovna godt mellom dyner og laken. Ja, jeg jobbet på velvask med Majorstua og bodde på Grorud. Og så går jeg dessuten løpe maraton like fort som Ingrid Kristiansen på den tiden. Så jeg løper fra Grorud før jobben begynte klokka 7 til Majorstua, så løper jeg tilbake enda 14 kilometer. Og det var litt slitsomt. Og jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre for å kunne holde det der tempoet. Men så fant jeg ut at jeg tok et skjevt blikk til han som stod på maskinen og fant ut at hvis jeg jobbet litt raskere enn han, så jobbet jeg inn en halvtime før lunsjen. Og så klokka 10 så gikk jeg inn og så la meg i lakene som de la inn i et spesielt rom. De var helt rene, men de hadde sånn jordflekke på seg. Så grov meg ned i lakene, og så sov jeg en halvtime, så ikke formann så meg. Så vaknet jeg akkurat til 10:30 og gikk inn og spiste lunsj. Dermed så overlevde jeg. Dermed så overlevde du, ja. Ja, akkurat. Nesten. Men, ja. Jeg ble sjukt. Ja, du gikk tilbake igjen. Nei, ikke nå. Nei. Ikke helse det. Vi har deg her på Kana, Tor, hvor du har bosatt deg. Det er koselig å ha deg rundt oss. Du har finnet fram en liten godbit til oss. Ja, det er disse guttene mine da. De spiller fotball. Og jeg har tatt en stup for deg. Få tak til golv, Kevin Keegan. Ikke dans. I hele vinter drømte jeg om å spille fast på laget. Og trente 4 dager i veka og en ekstra for verkets smågutter. I går var både Lasse, Thomas og Viggo syke, og jeg fikk sjansen. Ved pause stod det 0-4, en skarve treningskamp. Men Freddy, treneren, var helt med. Løp langs sidelinja og skrek, sett igjen i midten! Trekk ut i forsvar! Dere er lekkere som ei sil! Hva gjorde du nå, Petter? I pausen var han så gæren på oss at han var bleik i trynet. Så du Roger sendte det overlegget, hvis jeg nå eller aldri stupte fram mot Kørja, bommet på ballen, nikket til målstanger som blodet skvatt. På sykehuset sitter det 4 sting. Om natta drømte jeg Freddy løp etter oss for å slå oss med en stokk. Om morgenen sa det jeg var syk, men jeg vippet ball på kjøkkengolvet hele formiddag. Jeg tror jeg skal finne meg i hva som helst, blir jeg bare fast på laget, for fotball er det fineste som finnes. Takk skal du ha, Tor. Og da lar vi Bogen-kvintetten fortsette med Gamla kom inn. Ja, nettopp. Den sitter, tenker jeg. Kan ikke gå? Kvintetten for flott regnlender. Ja, det er også kultur, dere. Og den blomstrer, som dere skjønner, her ute i Hurum. De fleste av dere som kanskje er litt, som ikke bor her ute, dere tenker sol, sommer, tøffende båter og helt tatt. Ja,
det er Hurum. En vakker natur, flott skjærgård og det hele, spesielt utenfor Setrelandet. Og nede på Setre, dere, der gror det godt. Ikke bare ut i naturen, men også i kulturlivet. Neste gjest, eller neste gjester i kveld, det er Reidun Jarnes og Terje Østhagen. Velkommen, dere! Flott! Hjertelig velkommen til Håvenga, dere. Takk. Det var hyggelig at dere kom. Setre Danseteater, det er blitt et begrep her i bygda. Ja. Ja. Fortell litt om Setre Danseteater først, dere. Dere som har følt dette på pulsen nå i så mange år. Terje. Det har jo utviklet seg fra å bli en liten lokal sak til å gå langt utenfor grensene fra Hurum kommune. Akkurat. Det er dans, det er sang, og det er ungdom. Mm. Ja. Hovedtyngden av aktørene er jo barn og ungdom, da. Akkurat. Jeg vet at du skriver, du har dette med, du har i hendene du med dette med grep og melodier og komposisjoner, og du har fått noe ned på papiret. Fortell litt, hvor mange har det blitt nå av selvkomponerte musikaler, som vi kaller det? Da har det blitt tre, pluss et barnestykke. Det siste, det var Den sorte enke, og så var det Ave, og før det var det? Det spørsmålet hjelper. Akkurat. Det har blitt suksess, dere, det må vi bare innrømme. Det har vært fine kritikker, både i regionsavisene rundt her og i Osloavisene. Så det er ikke noe mangel på det. Det er klart det at det ligger veldig mye bak dette her, Terje. Mm. Det ligger, du har et lite lydstudio hjemme som vi har vært og besøkt dere i. Mm. Opplevd en kveld som er en av mange som ungdommen trekker til dere. Nå skal vi høre hvordan det låter hjemme hos dere og hva vi opplevde den kvelden. Så alle gjør det med meg, dere, vet du. Hei, bønder, skal vi stikke ned på torvet som en aftentur? Hei, bønder, come on, vi stikker ned på livet en tur. Ja, nå var det slag. Ja, det er for 1988 i handa mi, og den fikk dere utlevert. Ja, i Drammen Teater. Ja. Og det var utrolig morsomt. Ja. Og ikke minst stimulerende, kan du si det. Ja, ja. Kjempeartig. Mm. Reidun, du har vært taus hele tiden. Jeg vet at Terje, han klarer ikke dette her alene, han. Nei. Nei, jeg har jo hjulpet deg litt gjennom, da. Det er dette med trinna, da. Ja, der har jeg litt problem. Tango var greit, men resten har jeg litt. Ja. Trinna, de klarer du, Reidun. Ja. Din profesjon, det er å lære andre å ballett, danse. Det er koreografien, da, som akkurat, er. Akkurat. Ja. Og i scenesettingen, som akkurat er på Sorte Enke. Ja. Dere har holdt på et helt år. Vi følte dere i mange timer, og vi følte at hjemme hos dere så var det. Dere var aldri alene i hvert fall det året.
Nei. Nå tar dere med ro. Det ikke noe. Ja, nå pusser vi opp huset. Ja. For det blir jo stor slitasje da. Ok, dere som sitter og ser på dere, dere vet vel egentlig ikke hva vi snakker om. Hvis ikke dere var i Drammen teater og så, men vi skal gi et frisk pust ved av hva som dere kan forvente av Setre Danseteater. De har tatt med seg nemlig noen aktører helt på sparket, og de skal vi få lov til å oppleve litt av atmosfæren fra Den sorte enke, selv om bildene her er på langt nær så dramatisk lysatt som det var i teatret. Men allikevel, vi får en smakebit. Og de som skal komme, det er Line Nordvik og Ragnar Haug. De synger, mens Lill Ann Knudsen tar noen trinn for oss her rundt i vårt lille studio her på Hovinga. Så får vi se. Det var en liten smakebit fra Den sorte enke. Og husk hva du sa, var det han het? Husk hva jeg sa. Husk hva jeg sa, ja. Mm. Tekst og melodi, Terje Østhagen. En smakebit, men jeg husker, eller husker dere tilbake til audition dere, når dere møtte opp for over et år siden. Da kriblet det litt da. Ja. Var dere noen gang sikre på at dere ville komme med? Ja, Line? Nei, ikke sikker. Det er man aldri det, men jeg er alltid spent. Det var veldig mange som møtte opp. Mm. Jeg husker på danseaudition, det var nesten 50 stykker. Det var mange det. Ja. Hard konkurranse. Mm. Og dere kom med. Ja. Lill Ann Knudsen, hvordan føltes det når du ble tatt ut? Jeg var kjempebra, jeg kan ikke beskrive det. Hvem skole går du på i dag? Jeg går på Fagerborg. Ja vel? Jeg er danselinje. Åhå, du har tenkt å stille litt den veien, du skjønner jeg. Ja, har vi det. Ja, føler at du har litt rann å gi, og du synes det er gøy med dans? Ja, det er kjempegøy. Ja. Men sanga? Ja, hva skal jeg si, jeg synger jo ikke så mye da. Nei? Det har vært gøy og lært meg litt mer. Ja. Kanskje satt noen sangtimer. Skolering som skal til. Ja. Du tar det seriøst.
Ja. Ja, føler det da. Mm. Ragnar Haug, du er blitt 24 år, du. Blir du aldri voksen? Eller er du voksen? Nei, det er jo ikke. Aldri. Ragnar, dette med å danse. Du er gutt, du synger litt og du danser litt. Du er ikke redd for å stå på scenen, du? Nei, så lenge jeg får synge bare litt og danse litt. Ja vel? Minst mulig dans, kanskje. Jeg vet at Reidun og Hei er veldig glad for å ha deg med. Du er en solid støttespiller, skjønner jeg. Så, jeg må få lov til å rose litt, for jeg vet egentlig... Det kan umulig være på dansefestivalen. Ok. Jeg vet i hvert fall at det har gått bra, og dere har blitt tatt ut, så jeg ønsker dere lykke til videre, dere. Så jeg håper at vi får se dere igjen, på, kanskje på lokal-TV-en også. Så takk skal dere ha, og før dere forlater oss, så skal vi introdusere Bogen-kvintetten igjen, og Syvers Masyrka. Sett i gang! Kvintetten det dere, og Syvers Masyrka. Hjertelig takk skal dere ha. Og nå som dere hørte, nå begynner det å bli applaus i studio også, for nå begynner det å bli noen hos oss. Og det er koselig dere at dere har, ikke har forlatt oss enda. Det er fint at dere er med til siste slutt. Og nå begynner det å gå på slutten i vårt program også. Men TVD, de gir seg ikke så lett dem. Vi har mer på lager. Vi er midt oppe i flyplassdebatter og det hele, og noen for, noen imot. Vi skal ikke ta noe standpunkt her, men vi vet i hvert fall at markatraverne, de har markert seg. Og la oss få lov til å introdusere den, skal jeg kalle den for den ferskeste formann, eller lederen, i den ferskeste foreningen her i Hurum. Wilhelm Olsen! Takk skal du ha, Wilhelm, at du tok veien. Ja. Du skal få på deg en mygg. Mygg, ja. Bare på stikker, så. Han er ufarlig. Ja. Fint at du tok veien fra Tofte og opp til oss her på Klokkerstua. Måtte det, vet du. Wilhelm Olsen, selv om jeg kalte deg den ferskeste lederen, eller formann i den ferskeste foreningen, så er ikke det egentlig vondt ment. Selv om det er jo litt riktig at Urimarkas venner. Ja, den er helt fersk. Den er så fersk, så han har ikke kommet ut skikkelig enda. Da. Nei, vi vet så... at vi kommer til å høre mer fra den. Ja, da, men fra, ja. Fra nyåret så skal vi være på banen. Jeg vet du brenner for mye, Wilhelm, men jeg har lyst til å fortelle litt om Wilhelm, jeg dere. Ja, Wilhelm, han er, som jeg fortalte, nyvalgt leder av Hurumarkas venner. Han er nestformann i Hurum Turistforening. Han er medlem av Drammen og Oppland Turistforening, som igjen er medlem av Det Norske Turistforening. Han er medlem av Søndre Hurum Jeger- og Fiskeforening, Norges Jeger- og Fiskeforbund, dere er fortsatt med dere, nestleder i Hurum Natur- og Miljøvernforening,
Norges Naturvernforbund og til slutt Hurumkomiteen mot flyplass. Ja, selvfølgelig pluss en del andre lokale småforeninger da. Ok. Ja, det blir ni. Ja. Ni foreninger altså. Du kan ta pusten fra de fleste, og jeg vet at du er ivrig markavandrer, som jeg fortalte. Brenner for dette med å bevare ting, og ikke minst naturen, Wilhelm. Fortell litt om for eksempel den nye foreningen som dere har stiftet nå. Ja, vi er også en del markatravere da, som synes det var på tide å snakke om noe annet enn bare tåke og stein og penger, kroner og ører, milliarder. Ja, det blir mye penger av det. Ja, men det som vi liksom, det som opptar oss da, det er jo først og fremst marka, å bevare marka. For vi mener på det da, at den er jo mer verdt enn kroner og ører. Det er flott mark vi har. Ja, det er noe av det fineste, ja. Fineste du kan få. Ja. For det er jo vår nordmark, mm-hmm. Østmark, ja. Sørmark og Vestmark. Blir litt alvorlig når vi snakker om dette, når vi vet at kanskje, nå skal ikke vi legge alt for mye følelser i det, men flyplassen den er ikke så langt unna. Gravmaskinene står klare nesten. De holder på å måle. Ja, vi har en par år på oss igjen nå. Ja. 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 Hva har dere tenkt til å bruke de årene til, Wilhelm? Du, altså, vi føler jo det at marka har kommet lite fram. Så vi vil prøve å fokusere på de som bruker marka, da. Mm. Vi har jo jegerforeninger og fiskeforeninger. Ja. Og turistforeningen, da, og natur- og miljøvern. Og vi har jo også orienteringslag, og det er jo mange som bruker marka. Så vi vil forsøke å... Det vi skal gjøre først, det er jo også få ut postgiroblanketter, da. Så vi trenger jo penger. Vi trenger penger, ja. Så vi håper jo, de som ser dette her og hører, at de... Ja. Det dukker. Ta vel imot vennene til Wilhelm, og han selv når han er ute på stands og ellers rundt omkring i bygda. For han og staben hans, de trenger jo både støtte, både økonomisk og ikke minst med nye medlemmer, skulle jeg tro. Ja, vi skal jo utgi en sånn brosjyre da, ja. Som forteller om marka, slik at ingen skal være i tvil om hva det er for noe. Nei, jeg skjønner. Og vi skal også reise omkring og vise lysbilder. Ja. Mange sier jo det at, for å helle litt malurt i begre, at denne stikkvannshytta, den kan vel ikke være alt. Det finnes vel andre steder å gå enn akkurat inn til dette stikkvannet. Sier du til det? Det er jo ikke når flyplassen kommer. Nei? Altså, hvis du... Det som jeg regner for friluftsliv, da, ja. Da vil jeg ha det stille og rolig. Ja. Ellers så kan det være det samme. Ja. Og da må vi jo trekke ut av bygda. Ja. Så Hurum, altså for oss som er glad i å gå om marka, da, det blir ikke verdt noe som friluftsområde. Nei, det er i hvert fall Wilhelm og hans stab eller venners mening. Jo... Og kanskje mange med deg, Wilhelm, på det. Ja, jeg tror det. Og det er jo mange som, spesielt tilhengere av flyplass, at de påstår noe annet, men... Det vil jeg påstå bare er tull. Wilhelm, du har lagd deg noen betraktninger om både det ene og det andre. Du er ikke sent å sette deg ned med kulepen og prøve å få litt ned på papiret. Du har tanker, og jeg har hørt mye av det du har skrevet før. Kan ikke du bringe litt videre? Ja, du, jeg kan lese opp dette her som jeg har skrevet, da. Ja. Tanken om en slik forening har ligget på lur lenge. Og det var vel egentlig stortingsdebatten 8. juni som fikk begeret til å flyte over. Her sto de fram, den ene Hurum-tilhengeren etter den andre, og hevdet at bare 7 fritidshus vil bli berørt av en flyplassutbygging i Hurum. Det var ingen som nevnte at ett av dem var bygdas skisenter i vinterhalvåret. Med tilknytning til et 70-80 kilometer langt
løypenett fra de forskjellige tettstedene i bygda, med besøk av 500-700 mennesker på fine skihelger. Det var ingen som fortalte at marka er selve grunnlaget for 3 jeger- og fiskeforening, samt flere elgjaktlag. Det var ingen som fortalte at Hurumarka er det eneste friluftsområdet vi har av betydning her i Hurum. Og det var ingen som fortalte om hvilken betydning friluftslivet har for folks helse og trivsel. 7 fritidshus var alt. Hvorfor? Jo, fordi det passet best slik. Dette var håndfaste ting som kunne verdsettes i kroner og ører. For det er kroner og ører som betyr noe for disse menneskene. Alt annet er verdiløst. Til slutt. Vi opplever daglig gjennom massemedia en stadig stigende forurensning av jord, vann og luft. Om natur og miljøer som i økende tempo bryter sammen. 150 dyre- og plantearter forsvinner daglig, og så videre. Da vil jeg stille spørsmålet. Har ikke vi her viktigere ting enn en flyplass å bruke tid og penger på? Er ikke på høy tid å stoppe denne såkalte utvikling som mer og mer bærer preg av avvikling? Greier vi ikke dette, er jeg redd vi kan sammenlignes med en lemmenflokk som uten mål og mening går en sikker undergang i møte. Ja, takk skal du ha, Wilhelm. Det var ettertenksomme ord, som vi nevnte. Vi skal ikke si noe mer. Vi bare sier at Hurumarkas venner, den ja, har nok kommet for... Ja, det er fakta. Det er ikke ja, noe... Nei, den har kommet for å bli. Det var ettertenksomme ord. Mens du har sittet og lest dette, så har vi sett en del vakre bilder som fra Hurum. Og det er fotograf Bjørn Nysveen som har vært ute og satt Hurum på videoteipen. Det er kaldt ute i dag, Wilhelm. Det er 16-17 grader, og jeg liker meg ikke. Jeg ønsker meg vår. Vårstemning, kanskje? Kan du klare det? Du, jeg skal prøve. Altså, jeg har skrevet noe her som jeg har kalt for... ja, jeg har ikke kalt den for noe, men det er altså minner på en trapp. Det er altså minnet fra Stikkvannshytta. La oss få høre. Jeg kom her en kveld i april til dette deilige sted. På trappa jeg tar meg en hvil i det solen bak kollen går ned. Mens freden langsomt seg senker over meg, mine tanker og sinn. Jeg sitter på trappa og tenker, lar minnene strømme inn. Tankene vandrer i tiden som svant, til år som for lengst er forbi, da første gang jeg veien hit fant en vintersdag på ski. Jeg kom over vannet langs kollens fot, jeg stoppet og så, for der, på bredden midt imot, var det at hytta lå. Den lå der ny og fin og flott, var litt av et syn, et Soria Moria slott i skogkantens bryn. Turen hit siden er blitt mange, og minnene like så. Og minner, de kan man fange og leve om igjen og om igjen på. Slik kan man sitte og drømme på ei trapp en kveld i april, og la minnene fritt få strømme. Man minnes så mangt med et smil. Så våkner du opp fra minnenes ferd. Du våkner og vet at dagen i dag er ikke minnenes verd, men den bitre virkelighet. For fortsetter de krefter som styrer og rår,
Snart er den ute, vår lille frist. Da kommer for marka den siste vår. Det føltes så inderlig trist. Da renner ned på mitt kinn noe salt og varmt og vått, som presses fram fra mitt innerste sinn og drypper ned der jeg ofte har gått. Som trøst, jeg tenker som så, livet er av mer enn blomster og trær. Du skjønner vel det og må forstå, det er bare slik som livet er. Men fornuften veit ei det rette svar. Den intet forstår hva meningen med livet var, og at det er april og vår. Takk skal du ha, Wilhelm. Bare bli sittende, du, og takk for at du kom. Jo. Nå er vi så nær slutten som vi kan komme, i hvert fall i dette programmet. Det har vært variert kulturinnslag fra denne kommunen her ytterst på Hurumhalvøya. Vi har vært innom et bredt kulturliv, men vi har ikke klart oss å få dere med på alt som skjer. Det er jo ikke råd. Vi håper allikevel at dere har hatt det koselig. Vi takker for i kveld, og avskjedstoner fra Bogen-kvintetten, de skal være sluttstrek i dag. Og som solist, jeg kaller den store Muratino ifra Bogen.